Det har aldri vært noen British Empire. Faen, jeg kan ikke faktisk omverden siden 19. Faen, dere ser på at han har skikkelig arbeiderklassefolk for en gang, men nå ser du at det er en kjentfølger. Jeg tror det er keltiske blodet. Den som er underklasse nå, det er de som var keltere før. Og den som er overklasse, det er de som er etterkommende til normannerne. Og så sakserne er sånn her... Det er egentlig tyskere. Oh, mira. Conche tu madre.
No te puedo creer. No te puedo creer. Dalang diksil. Kinanta kasi ang wind of change eh. Maganda na ang araw. What is good? Daarom nog weg afgezet. Hij is knap.
Hij gaat niet